veldig mange som leser mennesker, eller kanaliserer og leser fra The Akashic Records. Fordi det som så fantastisk at alle sjelers historie både tidligere liv, nåtid, fremtidige liv. Det som et bibliotek av informasjon. Det jo veldig mange som veldig opptatt av hvem guidene sine og hvordan de ser ut og hva de har på seg og sånn. Det som typisk for guidene at de mest interessert i å gi informasjon og hjelpe og veilede. Så guidene mine, de viser seg ofte bare som på en måte skikkelser. Oi, jeg faktisk koblet til det store bildet. Jeg bevissthet. Jeg Gud da, eller jeg universet. Skaperkraften en av de sterkeste kreftene som finnes. Det skjer naturlig hele tiden. Så det å samskape med universet egentlig bare en helt naturlig prosess da. Kari Oppsal, velkommen skal du være. Tusen takk, Jannicke. Veldig hyggelig å være her. Og ja, ta en prat med deg. Jeg husker for lenge siden, Jannicke, da jeg på en måte begynte å åpne døren inn til det spirituelle, så kom jeg over deg og videoene dine det var nok på YouTube. Så du har vært der for meg i sånn bakgrunnen lenge. Det jo veldig hyggelig å høre at jeg har vært en inspirasjon, Kari. Jeg opplever at veldig mange flere kommer frem med sine spirituelle evner nå, som har vært i det spirituelle skapet. Og du jo forfatter, du klarsynt, du har skrevet boken Spirituell, nå har du kommet ut med en bok om manifestasjon. Du tidligere snowboardkjører og arkitekt, og det jo en spennende kombinasjon. Og slik jeg forstod det, så kom du ut av det spirituelle skapet under korona. Ikke det riktig? Stemmer. Og da var jeg akkurat ferdig med mastergraden min i arkitektur, og hadde egentlig funnet ut på veien der at jeg hadde lyst til å jobbe med mennesker i stedet for å sitte og tegne hus. Så jeg da med idrettsbakgrunnen min bestemte meg bare for å begynne rett og slett som life coach, uten å ha noen coachingutdannelse. Jeg var så lei av å studere, så jeg hoppet i det. Og så begynte jeg da å jobbe med mennesker og coache faktisk stressa arkitektstudenter. Jeg gikk rett på den målgruppen der, og begynte da med mine første klienter, og så litt etter litt da, så våget jeg å faktisk bruke evnene mine med noen av disse menneskene da. Og ja, men evnene mine har jeg visst om siden sent i tenårene. Før det var jeg egentlig bare veldig, veldig sensitiv og plukket opp veldig mye fra andre egentlig uten å skjønne at det var noe mer enn det. Så brukte jeg 10 år da på å unngå dette her. Så jeg vil jo egentlig si at reisen min i hovedtrekk handler om å akseptere meg selv og være den jeg og stole på at det greit, at det ok. Ja. Så i samfunnet, eller i Norge da, jeg opplever nå at det begynner å bli veldig mye mer åpent, men jeg var livredd sånn for 15 år siden, sant, for å bli dømt, eller folk skulle se på meg som gæren. Så har egentlig vært en kontinuerlig prosess med bare skrelle løken av meg inn til kjernen, og så våge å være den jeg da. Jeg tror mange kan kjenne seg igjen i det, og også kjenne på at det litt mindre skummelt å komme ut nå enn det var bare for 5 år siden. Og du har jo også sagt at du var til og med redd for å komme ut overfor familien din. Og man kan jo tenke seg at familie jo så nært, altså vil ikke de akseptere det? Men allikevel kanskje hvis familien har et annet trossystem, eller har kanskje noen holdninger, så vil man gjerne ikke være det svarte får som kommer ut, og jeg helt annerledes. Men jeg blir nysgjerrig hvordan var det du oppdaget disse evnene? Fordi at det jo ofte at vi passer inn, ikke sant? Vi prøver å passe inn, og så tror vi kanskje at eller at vi undertrykker det da, og kanskje tror at det noe rart med oss, og så undertrykker vi evnene, og så forsvinner de litt, og det i hvert fall mange som opplever det. Men var det sånn at det presset seg på i deg, og at du følte bare at nei, nå
altså dette virkelig, dette må jeg ta på alvor? Ja, så jeg har en veldig god venninne som altså helt fra vi møttes da vi var rundt 13, så har vi alltid snakket om, ikke sant, dypere temaer og om universet og veldig mye selvutvikling også, men veldig mye spiritualitet. Så vi var en sånn, ja, vi hadde det til felles, og hun kom over en klarsynt dame som var på det som het Unity-senteret på Youngstorget. Og dette en brite. Billy heter hun. Og jeg kom over, altså Tiril, venninnen min, kom over Billy, og jeg bestemte meg for å gjøre en reading med henne, fordi Tiril sa, gjør det, det fantastisk. Jeg snek meg inn på Unity-senteret, jeg var så redd for at noen skulle se meg gå inn der, og hadde denne readingen, og det føltes veldig sånn sant og ekte. Og Billy skulle da arrangere en workshop like etterpå, hvor hun lærte bort å åpne Akashic Records. Og jeg dro da på workshopen, og hadde egentlig ingen veldig store sånne groundbreaking opplevelser da, men jeg hørte en fiolin, akkurat som noen stemte en fiolin i øret mitt. Og da vi skulle dele etter en av disse meditasjonene, så sa jeg, nei, jeg hørte ingenting, men kanskje bare en fiolin. Og så sa Billy sånn, «Ha, en fiolin? Og du sa at du ikke hørte noen ting?» Så jeg ble så forundret over at hun tok det så på alvor da. Og etter det så, i skjul for kjæresten min på den tiden, så jeg gjemte alle papirene jeg hadde fått på workshopen inn i et skap, og bare når han var ute og reiste, så tok jeg det fram og satt og mediterte og kommuniserte med guidene mine da, som jeg da begynte å utvikle et veldig nært forhold til. Men jeg studerte jo arkitektur også her etter hvert da, og det tar jo veldig mye tid, og jeg prøvde helt klart å bare liksom fokusere på det. Men Akashic Records kom tilbake til meg igjen og igjen og igjen, og du vet, når man lurer på om noen ting et tegn, så det tegn, og man kjenner at det resonerer et eller annet dypt sted inni sin hjerte og kjernen, og sånn var det med tema Akashic Records som dukket opp, og ja, det mest intense opplevelsen jeg hadde var, jeg bodde i New York en periode og møtte en jente som jeg spurte, ja, hva jobber du med? Så så hun på meg dypt inn i øynene, så sa hun, I read the Akashic Records, og jeg bare, det kan jeg også gjøre! Så det var et eksempel om sånn, oi, det bare bølger, flusher over meg sånn, ok, wow, her det noe for meg. Så ja, en prosess der altså, fordi jeg gikk jo med den indre kampen om å akseptere det her i det hele tatt, ikke sant? Og det var noen ting. Og da ble jeg nysgjerrig når du sier jeg leser The Akashic Records, fordi du kaller deg jo klarsynt, Ja. Og det jo mange som har disse evnene. Jeg tror vel vi alle har evner, og så de utviklet i ulik grad, og så bruker vi forskjellige metoder og forskjellige det vi kaller clairs, ikke sant? Noen hører, noen bare kjenner, noen ser. Når du sier det at du bruker The Akashic Records, altså du leser dem, hva betyr det? Og for de som nye til Akashic Records, hva det? Ok, så først så har jeg bare lyst til å dele at jeg kaller meg klarsynt fordi at det eller det var noe av det jeg var aller mest redd for tidligere. Så men jeg alle typer intuitiv, og det at jeg kaller meg klarsynt egentlig bare for å sette en slags sånn merkelapp på det, og ja, når jeg leser mennesker så bruker jeg alle sansene mine, sant? Det henger sammen, ja. Alle de intuitive sansene henger sammen, og energi snakker, og vi kan lese energi gjennom alle disse sansene som du inne på. Akashic Records vi kan kalle det livets bibliotek, og jeg liker å se på det som en bevissthet, og veldig mange som leser mennesker, eller kanaliserer og leser fra The Akashic Records. Fordi det som så fantastisk at der det som at alle sjelers historie
både tidligere liv, nåtid, fremtidige liv. Det som et bibliotek av informasjon. Så i teorien da, så går det an å logge seg inn i Akashic Records, åpne opp Akashic Records og lese og få informasjon om hva nå enn det skal være. Det som, ja, som et bibliotek over alt som finnes. Ja. Og Akasha, det betyr jo primærstoffet. Så det vanskelig å forklare hvordan dette her henger sammen med vår på en måte menneskelige bevissthet, da. Men det et felt og et sted og en bevissthet som vi kan tappe oss inn på og tune inn på da, og lese fra. Så hvis du skulle gjort det med meg da, for eksempel når du gir readinger, så går du inn og åpner denne døren til det biblioteket, jeg vet ikke hvordan du gjør det, og så ser du da alle mine tidligere liv og fremtidige liv. Det må jo være 1 million forskjellige inkarnasjoner jeg har hatt, så hva tar du tak i? Nydelig spørsmål. Det som fint her at det som nyttig for deg å vite om nå, i den fasen du i nå, i denne livstiden, det det som kommer gjennom. Og derfor er jeg også glad i at folk som booker timer hos meg har noe de lurer på. Fordi at hvis man kommer helt åpen og bare ikke sant, har lyst til å motta et eller annet, så det også veldig bredt, det så vidt. Sant? Hvor skal vi begynne? Ja, vi kan begynne der eller der, det liksom et kjempestort felt. Så vi får det vi trenger å høre utifra hvor vi på reisen vår her og nå da. Og ikke sant, det vil alltid være noe som vi går og bærer på, noe som vi kanskje kan ha nytte av å gi slipp på, noen mønstre vi gjentar, eller så det sjelen, så har sjelen vår en plan, sant? Som noen ganger akkurat som den bare venter på at vi skal steppe inn i det, og da hjelper jeg mennesker til å finne ut hva den stien, hvor går den da? Ja. Men det her så komplekst, og hver gang vi begynner å snakke om det, så det også sånn at det så mange lag, det så mange dimensjoner, og det så mange lag her, og det bare så utrolig komplekst, denne realiteten som vi i her, i dette livet vi lever på planeten. Det jo bare som en liten bitte lite sandkorn på den store stranden av dimensjoner og energier og kompleksitet da. Ja, det tror jeg jo at det vanskelig å sette ord på dette, og spesielt fra en venstre hjerneavdel, og skulle forklare disse tingene som egentlig en virkelighet som ikke kan forklares med menneskelige ord da, og allikevel så forsøker jeg meg på det. Ja. Ironisk nok. Opplever du at såkalte tidligere liv eller parallelle liv influerer livet vårt nå? Og det jeg synes litt interessant, det hvilke liv som influerer. For jeg har alltid lurt på, det seneste livet? Og så har vi også det perspektivet at det finnes ikke noe tid. Eller kan det være et liv langt tilbake, veldig gåseøyne for de som hører dette i podcast, i tid som kan påvirke dette livet? Det ting som kommer opp i readinger hos deg? Ja, og det enkle svaret på alt det her at alt påvirker alt. Ja. Og hjernen vår får jo problemer når vi skal tenke på at tid ikke finnes da. Så jeg liker også at du sier parallelle liv, for det så lett, hjernen vår fungerer jo lineært, sant? Og derav så sier vi tidligere liv og mulig fremtidige liv, men alt skjer egentlig på en gang, ja. Muligens, mest sannsynlig. Så, men jeg kommer over, støter på i readingene mine, både mennesker som bærer med seg ting og temaer og traumer kanskje, eller opplevelser fra langt tilbake da. Men også kanskje det forrige livet deres. Så
der det ikke noe sånn en oppskrift på hvordan dette henger sammen, og så blir det jo enda mer komplekst når vi tenker på at vi også ofte bærer med oss ting fra våre forfedre, sant? Fra familielinjen. Så det som i hvert fall klart og tydelig for meg, jo at vi her for å lære og på mange måter heale, for å bli friere på et vis, og bare ha en menneskelig opplevelse som handler om at oi, vi har en kropp. For det jo helt fantastisk unikt, sant? Når vi går over til den andre siden og forlater den fysiske kroppen, så kan vi ikke sanse og smake og høre og se på den samme måten, da. Så det også bare et av de store hovedpoengene med å være her, føler jeg, at ja, vi kan sanse. Ikke sant? Men det utrolig, det fascinerende hvordan alt påvirker alt, og jeg tror ikke at vi noen gang kommer til å finne en fasit, og vi trenger ikke å finne en fasit heller på hvordan dette her henger sammen, men det jeg liker jo i hvert fall det å tenke på at det ikke alltid det at vi trenger å styre og ordne så mye i livene våre, det noe med å stole på at, eller kontrollere livene våre, det noe med å stole på at livet skjer til riktig tid, og at det en større intelligens som ligger der bak det vi kan se med det fysiske øyet, og at vi har tillit til livsreisen vår her og nå da. Ja, det tror jeg også. Den der tilliten, og det ikke det letteste å gi slipp på kontrollen. Absolutt ikke. Og kontroll kommer jo ofte fra frykt, og det jo en annen vibrasjon enn det å leve i tillit og hjerte, og leve ut fra hjertet og kjærligheten. Jeg har jo samarbeidet veldig mye med Marit Reitan. Hun har lest utrolig mange mennesker, jeg tror hun oppe i 10 000. Og jeg stilte henne dette spørsmålet, og da har jeg lyst til å spørre deg også. Hva fellestrekkene med det folk står i, med det de vil ha svar på, med det de såkalt sliter med da, og ønsker å forløse? Veldig mange som kommer til meg, de booker time fordi at de føler at noe mangler. Det akkurat som de har et sånt potensiale, de kjenner at det noe mer, men de vet ikke helt hvordan de skal gå fram, og om de i det hele tatt kan på en måte stole på seg selv. Vi har så mange stemmer inn i hodet vårt, frykt som du inne på, ikke sant? Og en indre kritiker, og vi har et indre barn, og så har vi intuisjonen, så det noe med å bare få liksom ryddet opp i disse ulike delene av oss selv da, og ja, finne frem til finne frem til hjertet og sjelens stemme. Og så synes jeg det fascinerende at nå særlig det siste halve året, så det påfallende mange som får beskjed fra Akashic Records og guidene sine i disse readingene at de kan ta det med ro. Ikke presse, ikke stresse, ikke jobbe, pushe på og jobbe hardt, ikke sant? Alle disse, de maskuline energiene, sant? Patriarkiet, det noe med at det kollektivt her, store forandringer i feltet, og det påvirker så mange av oss, og det så mange nå som øver seg på og venner seg til å leve på en annen måte, på en saktere måte. Og det kan føles som at man står veldig alene i det, hvis man ikke har et kontaktnett som på en måte på det samme, med på det samme prosjektet her, fordi at, ja, samfunnet jo ofte stressende, ikke sant? Så man kan føle seg alene, og det jeg synes så fint, det nettopp å se at det så mange som øver seg på det her, som stepper inn i en roligere måte å være på, en måte å leve på som handler om å eksistere og kose seg, og ikke bare produsere og produsere og produsere.
Jeg tror at mange i det spirituelle skapet, og så mye mer enn man skulle tro. Og det opplever sikkert du også, at folk strømmer til deg og deler erfaringer og opplevelser og sier, men jeg snakker jo ikke om dette ellers. Så jeg tror mørketallene der faktisk enorme, og hvis media blant annet hadde tatt dette på alvor og begynt å skrive mer om det, så tror jeg faktisk de hadde solgt mer aviser og blader, jeg altså. Det tror jeg også. Du har jo skrevet en bok om å være spirituell. Hva spirituell for deg? Fint spørsmål. Det for meg å tro på at det finnes noe mer, som ikke nødvendigvis en Gud, sånn som Gud blir beskrevet i de ulike religionene, men en sånn følelse av at det noe mer som gir oss mening, og hvor vi kan se oss selv i en større sammenheng da, med alle mennesker på planeten, den menneskelige bevisstheten, ja, planeten i seg selv, og ikke sant? Veldig mange som spirituelle snakker jo om universet. Universet ga meg dette tegnet. Og det kanskje det mange spirituelle bruker som i stedet for ordet Gud. Da. Men det å tro på at det noe mer, det egentlig det spiritualitet handler om for meg. Da. Og kan du oppleve at når du trer frem i en slags rolle, at jeg klarsynt, jeg har en bok om å være spirituell, at du også får en slags forventning fra andre om å være i gåseøynene spirituell, og kanskje en forventning om for deg selv, at siden jeg spirituell, så burde ikke jeg vise for mye sinne, eller jeg burde ikke være irritert nå. Altså, har du hatt de tankene om en slags forventning til deg selv og fra andre? Fint spørsmål. Altså, først så vil jeg bare si at jeg tror nok jeg en av de mest på en måte i gåseøynene normale, den mest uspirituelle klarsynte som du kan finne. Og jeg opplever også at det noe av det som virkelig resonerer med mennesker, da, at mange av følgerne mine som ja, de tenker oi, det går an å være liksom helt vanlig å gjøre normale ting og fortsatt være spirituell. Men når det sagt, sånn for min egen del, så har jeg lagt merke til at jeg kan legge et press på meg selv og en forventning til meg selv om å alltid ha funnet ut av ting. Alltid vite hvor jeg skal, alltid leve i såkalt alignment på godt norsk, ikke sant? At jeg hele tiden liksom skal vite hvor jeg skal. Og i de periodene hvor jeg kanskje forvirret da, fordi at jeg skal jo helt klart ikke vite, jeg skal jo leve livet, jeg skal jo ikke vite alt, det blir jo kjedelig. Men så ja, jeg øver meg på å gi slipp på det der da, og akseptere at ja, livet bare unfolder sånn som det skal, og jeg trenger ikke å være noe sånn allevitende person, selv om jeg jobber som klarsynt. Ja, og det sier mange av de jeg intervjuer også på engelsk YouTube-kanal, at I'm just a normal person, like everybody else, I don't have all the answers. For jeg tror ofte at man får en forventning om at ja, men da kan jo du få svar på alt. Og når vi snakker om det, får du svar på dine egne spørsmål om deg selv fra dine guider? Ja, det gjør jeg alltid, men det som med informasjonen og beskjedene og veiledningen fra guidene at vi alltid får beskjeder som gir oss det neste steget. Så det betyr at, ikke sant, det kan hende det neste steget for eksempel å ta det mer rolig, eller å øve på å ha tillit til livet, ikke sant? Så de beskjedene får jeg. Jeg får ikke nødvendigvis ja, det kanskje det her som myten da, eller som mange tenker, at klarsynte alltid ser alle steg fremover. Men her må vi også huske på kompleksiteten i det hele, fordi at det
alt påvirker alt, ja, og bevisstheten og menneskeheten og universet bare i en sånn konstant forandring og en konstant utvikling. Så ting ikke nødvendigvis, ikke sant, satt eller bestemt. Det flyter og det utvikler seg da. Men jeg har en sånn grei oversikt over det jeg tror kommer til å være livet mitt videre, men det også ting i livet mitt som jeg bare ikke vet, jeg vet ikke. Kjærlighet et sånt tema for eksempel, hvor jeg bare igjen og igjen og igjen må bare, ok, her det masse jeg skal lære, jeg må bare spenne meg fast og gå gjennom det, så får vi se hvor det går. Jeg tenkte akkurat på kjærlighet, for det jo ikke alltid sånn at vi kanskje vil vite hvor lenge dette forholdet skal vare. Fordi at hvis vi får beskjed om at ja, det kommer til å vare 10 år, og da hva? Ja. Så det å leve og vite at det en sluttdato på det her, jeg tror kanskje det kan influere mye mer på en negativ måte. Samtidig så har jeg fått veldig mye utbytte av å ha readinger som gir meg håp om fremtiden. For eksempel at det ligger i feltet ditt, at det en mann der, eller det kanskje et sånn og sånn prosjekt der, eller du har potensialet til so and so. Fordi med det så fokuserer jeg dit, og så har jeg tro på, åja, det ligger i skjebnen min, ja, men da kan jeg jo skape det. Så jeg får selvtillit på å manifestere det også. Yes, jeg elsker det du sier, og det sånne typiske beskjeder sånn, som kommer gjennom min reading. Ja, så for eksempel, ja, det ligger noe i feltet ditt. Ofte så kan man jo sanse det, sånn, der det noen ting. Ja, så det spennende. Og ja, og så det jo noe med at vi skal jo lære hele tiden. Jeg tror i hvert fall vi her for å lære. Og sitter man hos en klarsynt og får beskjed sånn, det og det og det og det kommer til å skje, så går man jo ofte glipp av, eller da ville man jo gått glipp av lærdommene som ligger i det å leve og utvikle seg. Da blir jo liksom mye av poenget borte. Og det mange som kommer til meg da for å få hjelp til å finne ut av, ikke sant? Hva deres livsformål? Hva de her for å gjøre? Og for noen det helt klart. Det helt klart, det dukker opp i readingen, og det bare å, ikke sant, brette opp armene og komme i gang. For andre så det ikke klart i det hele tatt. Det ligger der, men det akkurat som at vi får ikke nødvendigvis tilgang til den informasjonen nå. Fordi hadde jeg sagt da til deg, Jannicke, du ment til å være lærer på barneskolen, sant? Så hadde du bare, hæ? Hvor kom det fra? Så liksom, det hadde sannsynligvis ikke resonert uansett da. Så det noe med å la ting modne og gå gjennom læringsprosessen, og så vil svaret vise seg da. Det så fascinerende å følge mennesker over tid, kanskje lese dem en gang i året for eksempel, og se hva som har skjedd, og hvor forskjellige toner det kan være i readingene. For eksempel, første gang de kommer, så det uklart, ja, de blir kanskje oppfordret til å hvile mer, eller ikke sant? Gjøre ting på en litt annen måte, endre på noen forhold i livet sitt, og så gjør de det. De gjør hjemmeleksen sin, og så kan tonen være en helt annen året etter, eller et halvår etter, når de har gått gjennom utviklingen, møtt seg selv, og ja, jeg sa skrelle løken i sted, når de har skrelt sin egen løk. Så når ting skjer i livet vårt, tror jeg virkelig kommer an på vår personlige utvikling, og hvor villige vi til å møte skyggesidene våre, møte det som vi kanskje prøver å unngå, ja, å vokse. Så tid igjen, det jo komplekst, men når ting skjer, føler jeg i hvert fall at det handler om hvor raskt vi utvikler oss. Ja. Jeg tror det, altså når du setter bevisst fokus på din indre reise, så akselererer det. Og da begynner ting å skje, og da det nesten som at sjelen bare, nå vi i gang, yes, du har startet reisen. Fordi yes, så kan vi gå bare i ring hvis vi ikke gjør noen endring. Nå tror jeg det noen som driver og øver på 17. mai. På 17. mai, rett utenfor vinduet mitt.
Vi tar jo dette opp rett før 17. mai. Så det er Ja. bra du øver, korpset øver. Yes. Ja, du snakker med dine guider. Hvem er dine guider? Har du sett dem? Har du møtt dem? Er det en kombinasjon av engler, galaktiske, kanskje noen som har gått over på den andre siden? Altså, hvem er ditt team? Ja, mitt team, nydelig spørsmål. Mitt team, de er ja, det er mange forskjellige. Men de klassiske guidene da, mine spirit guides, de er av, det er 3 stykker, og de er av den, som også er ganske sånn typisk guideantall, opplever jeg, at det er typisk at folk har 3. Og de er da av det vi kan kalle for guideordenen, ikke sant? De er på en måte en egen type energi som har i oppgave da, på den andre siden å være en guide, følge oss mennesker på den reisen vår. Og det jeg også synes er fint å tenke på er at de hjelper oss, men vi hjelper også dem. For mange av dem har aldri vært her nede og hatt et menneskelig liv, så ved å følge oss da, så lærer de ofte om hvordan det foregår. Så jeg har 3 guider da, som er av denne klassiske guideordenen, og det er jo veldig mange som er veldig opptatt av hvem guidene sine er, og hvordan de ser ut og hva de har på seg og sånn. Det som er typisk for guidene er at de er mest interessert i å gi informasjon og hjelpe og veilede. De er ikke så opptatt av å vise hvem de er. Så guidene mine, de viser seg ofte bare som på en måte skikkelser, og så snakker de jo i energi da. Så når de snakker til meg, så er det sånn at jeg ser bilder, sant? Eller kjenner det i kroppen, eller liksom sanser det på en eller annen måte. Og så besteforeldrene mine er alltid der i et sånt litt sånn utvidet team. Jobber også med engler, de englene som føler at de skal gjennom. Ja. Og så er det jo da altså i Akashic Records så er det jo en haug av energier som har arbeidsoppgaver der da, som vokter de Akashic Records og ja, passer på. Så når jeg på en måte logger meg inn, som jeg kaller det, så støter jeg på mange forskjellige som hjelper til å formidle budskap og beskjeder da. Og så har jeg også, det er morsomt å snakke om det, for det føles også veldig sånn privat. Jeg har en bjørn som som hjelper meg, og så har jeg det som kalles gatekeeper på engelsk, som vokter når jeg reiser med bevisstheten min, som er en herlighet. Hva heter det igjen på norsk? En sånn mellomting mellom mann og hest. Chiron heter han. Kentaur heter det, ja. Så det er de dyrene som er med meg nå. Men ja, det her kan jo forandre seg gjennom livet da. Og da jeg begynte å utvikle evnene mine på alvor, så byttet jeg guideteam for eksempel. Så det er også veldig vanlig at man gjør. Det var litt sånn at nei, nå får du sparken, nå må jeg ha ny Ja, nå er det en ny tid her. Nå skjer det noe nytt. Ja. Spennende. Du nevnte at du reiser i bevisstheten. Jeg vet at du har hatt noen mystiske opplevelser, og det tror jeg bare skjedde, blant annet i en meditasjon. Når du reiser i bevisstheten, er det noe du gjør bevisst, og snakker vi da ut av kroppen opplevelser? Ja, altså jeg vil si at jeg gjør det hver gang jeg kommuniserer med guidene og hjelperne mine, og hver gang jeg gjør en reading på noen andre, altså fordi at det handler egentlig om bare et bevissthetsskifte. Det handler egentlig bare om å åpne seg opp til den frekvensen. Og da er sted irrelevant, på en måte. Og det er jo også derfor man kan lese mennesker fra hvor som helst i verden, fordi det er et felt som er overalt hele tiden, på en måte. Men noen ganger så drar jeg jo på dypere reiser da, hvis jeg setter av god tid til å meditere og, ikke sant, ja, kommunisere. Så ja, jeg vil si at det egentlig er
bare et bevissthetsskifte. Det det handler om. Man kan jo gjøre det med øynene åpne også, på en måte. Man trenger jo ikke å gå dypt inn. Ja. Mm. Føler du at vi i et stort bevissthetsskifte nå? Hva ditt perspektiv rundt den tiden vi lever i, og alt det kaoset vi ser på utsiden, om det har en slags hensikt? Jeg liker jo å tro da, at det har en hensikt, og sånn som veldig mange snakker om nå, at det en grunn til at, ikke sant, grumset kommer opp til overflaten, og at, ikke sant, det jo det healing på mange måter da, å transmutere noe, ikke sant, mer tettpakket og mørkt til noe lyst og høyfrekvent. Men så synes jeg også det interessant å tenke på at sånn, altså, hvis vi tenker på historien tilbake da, så har det jo skjedd ulike ting i verden hele tiden, og det har vært krevende perioder, og det veldig lett å tenke at vi som lever her nå, for nå har vi dette livet og vi her, at det nå det skjer, sant? Fordi vi ser det som foran oss nå, men jeg tror da at det skjer noe hele tiden, fordi at bevisstheten hele tiden utvider seg. Den kollektive bevisstheten, energiene i universet, som en sånn, det vokser konstant da. Så jeg tror helt ærlig at det alltid veldig mye som skjer, som vi ikke får med oss, på en måte i laget bakenfor det vi kan se, og at denne tiden vi lever i bare en fase og en epoke i den totale utviklingen. Jeg liker ikke å se på det som et sånt, nå skjer det, fordi jeg tror det skjer hele tiden. Hvis det gir mening når jeg prøver å forklare det på den måten. Ja. Absolutt, absolutt. Jeg skjønner perspektivet ditt. Jeg har lyst til å hoppe litt til manifestering. Det jo litt ulike approacher til det da, som forskjellige lærere har, at noen manifesterer på en viss måte, kanskje gjennom tanker og fokus, andre snakker om ren kjærlighet, noen snakker mer om å gi slipp. Så kan ikke du dele litt om din manifestasjonsmetode i gåseøyne, hvordan du ser på hvordan vi kan skape det vi drømmer om? Jeg liker å se på det sånn at vi samarbeider med universet, og at vi har en helt fantastisk skaperkraft og en evne til å forme livsreisen vår da. Hvis vi husker på at vi kan bruke den. Så på mange måter så handler det om å bare på en måte huske sånn, oi, jeg faktisk koblet til det store bildet, jeg bevissthet, jeg Gud da, eller jeg universet. Og så huske på at skaperkraften en av de sterkeste kreftene som finnes, og det skjer naturlig hele tiden. Så det å samskape med universet egentlig bare en helt naturlig prosess da. Men så det jo spennende å ha et menneskehode og en menneskehjerne da, fordi at hjernen vår prøver jo bare å holde oss trygge hele tiden, skal jo sørge for at menneskeheten overlever, sant? Så det det å ja, være bevisst på tankene og hva den naturlige. Hvis ikke vi passer på tankene våre, så faller vi fort inn i en sånn negativitetsspiral, da, for hjernen ser etter fare hele tiden. Så hvis vi klarer å komme oss inn til et sånn stille sted i oss selv, skape derfra, så tror jeg at manifesteringskraften vår blir litt sånn ekstra høypotent. Og så, som vi var inne på i sted, så det noe med å også stole på livets flyt og livets timing da. Det her handler også om å gi slipp, sant? At vi kan bestemme oss for hva vi vil, og vi kan rette energien vår
mot det, og samtidig stole på livet, stole på at det er en større plan da. Så liksom holde begge de to virkelighetene på en gang, og samskape, samarbeide med universet, og også gi slipp og flyte og stole på livet. Ja. Kan du komme med noen eksempler til ting du har manifestert, og så skal jeg dele en historie hvor jeg har manifestert, men hvor det tok veldig lang tid. Ja, herlig. Oi, Gud, jeg har manifestert hele livet. Det har vi alle, vi manifesterer, selv om vi gjør det ubevisst, sant? Men bare den perioden jeg var snowboardkjører, eller da jeg studerte arkitektur, jeg manifesterte, og ting bare skjedde fordi jeg tenkte på det og ville det, sant? Og så må jeg jo bare si at nå, etter at jeg også begynte å leve mitt purpose da, så har jeg jo også manifestert det livet jeg lever i dag, med bøkene jeg har skrevet, orakelkortene jeg har gitt ut, og det å kunne jobbe som jeg gjør på nett, og være helt fri til å reise hvor enn jeg vil, samtidig som jeg har en stødig bedrift, det er helt klart manifestert. Så, men det jeg øver meg på da, er jo ikke være for utålmodig, altså sant, å roe ned, sånn som vi har snakket om her, beskjeden til mange om dagen, bare take it easy. Så det er en beskjed til deg selv også? Helt klart. Det er jo ofte sånn at vi møter også folk som skal vise oss noe, ikke sant? At det er et speil. Absolutt. Ok, hva med din manifestering? Ja, jeg tror det er litt viktig, fordi at ofte kan vi tenke at det funker ikke, den metoden funker ikke, manifestering funker ikke. Fordi jeg var single i 10 år, og manifesterte, og synes jeg ikke fikk til å møte drømmemannen da, som jeg følte var drømmemannen, hva det var for meg. Og så har jeg jo møtt han nå, og vi er forlovet og alt det der, og han var jo da i et forhold i alle disse årene. Og da tenker jeg, ok, hvis det var meningen at vi skulle møtes, at vi er sjelevenner, det føler jeg jo at vi er, og det var veldig skjebnesbestemt at det var vi to som skal ha en erfaring sammen, ja, så måtte jeg vente da, ikke sant? Så måtte jeg vente. Så det er noe med det at det er ikke sikkert det er klart det du ønsker, det er ikke tid for det ennå, ikke sant? Dette her med den divine timingen, det betyr ikke at manifestasjonen ikke virket, men det ligger der kanskje litt lenger fremme. Ikke sant? Jeg elsker det. Nydelig historie. Og så er det også sånn, det er noe interessant med å forsøke å manifestere et annet levende menneske inn i livet sitt, sant? En ting er sånn, de andre greiene vi holder på med, som ikke er så knyttet til liksom, en spesifikk person. Men det jeg alltid liker å tenke er at det er mest fruktbart å alltid på en måte fokusere på oss selv og vår egen energi når vi prøver å manifestere ting, da, fordi at ofte så kan man kanskje tenke sånn, la oss si du søker på en ny jobb da, Jannicke, ikke gjør det, men la oss si du plutselig gjør det, og så hadde du da forsøkt å virkelig liksom gå inn, tenke på den her sjefen, at hun liksom bestemte seg for å gi deg jobben, og at du liksom gikk sånn inn i det scenarioet og prøvde å forandre handlingene til andre mennesker da, eller hvis vi er forelsket i noen, sant? Forelsket i en spesifikk person, prøver å liksom gå inn og bare, kan ikke han bare føle det samme? Sant? I stedet for å ta den approachen, heller fokusere på sånn, oi, så deilig det vil være å ha en ny jobb, og være der en jobb jeg føler at det er skikkelig meningsfullt, der jeg føler meg på plass, eller dette forholdet der hvor jeg føler meg sånn og sånn, heller fokusere på det, enn å drive og pirke inn i andres liv, liksom. Og det er kanskje selvfølgelig for andre, men jeg opplever også at, eller for noen, men jeg opplever at andre får en sånn aha-opplevelse, oi, det handler jo egentlig bare om å fokusere på meg og min egen energi, og å bli en
magnet for det forholdet eller den jobben vi ønsker da, uansett om det liksom akkurat den jobben eller akkurat den personen. Ja. Ja, fordi at hvis vi skal manifestere hva andre skal gjøre, så vel det en manipulasjon, egentlig. Absolutt. Mm. Det og ikke sant, folk har fri vilje, det vil alltid være umulig å på en måte kontrollere hva andre gjør da. Men hvordan var prosessen din da, Jannicke? Det var jo sikkert en lang prosess da, over 10 år. Men hva gjorde du for å manifestere denne mannen mens du ventet på han? Guri malla, 10 år. Selvfølgelig, jeg har jo vært på mange dates og hatt litt flings og sånn, som på en måte ikke bar noen vei da. Og noen forhold som på en måte var litt skakkjørte. Nei, jeg har tatt mange kurs, manifestasjonskurs, spesifikke kjærlighetskurs blant annet, med en som heter Catherine Woodward Thomas, som jeg gjerne anbefaler. Hun veldig sånn seriøs og dyp og har skrevet Calling in the One, som jeg fulgte lenge. Samtidig så må jeg si at dette her, sånn som vi har snakket om, komplekst. Fordi jeg skapte Wisdom from North i 30-årene, og da var det ikke rom for kjærlighet i det hele tatt. Og hadde jeg møtt da min forlovede da, så det godt mulig at det hadde blitt barn, og det hadde vært fantastisk, men ikke Wisdom from North. Det ser jeg kunne ha skjedd, og hvis det lå i min skjebne, så var det viktig for meg å utvikle det, og mye av den lærdommen som skjedde i 30-årene, den tror jeg at jeg skulle ha for å være moden nok da, til å åpne meg for den kjærligheten jeg opplever nå, som jeg opplever mye dypere og mye mer forankret i noe sånn utrolig ekte og nært enn jeg noen gang har opplevd. Og jeg tror jeg måtte bli litt mer moden i meg selv for å kunne ta imot en sånn kjærlighet. Så jeg ser på meg selv som sånn treig, både i åndelighet og kjærlighet. Altså, jeg har brukt lang tid på å våkne opp og holdt på med dette her lenge. Og jeg anser ikke meg selv som noe klarsynt, selv om jeg mediterer og så videre, og har jobbet i gåseøyne med det spirituelle lenge. Samtidig så har jeg jo selvfølgelig mine huncher og mine clairs på min måte, at jeg kjenner mye, og jeg får veldig mye synkronisiteter hele tiden, og får svar i drømmer og så videre da. Så nå som jeg på den andre siden, så ser jeg jo den røde tråden, og hvorfor jeg måtte vente så lenge. Men det var jo veldig frustrerende, synes jeg, i 30-årene og i begynnelsen av 40-årene, å gå rundt og være single og føle at I'm missing out on something. Og føle den ensomheten at ja, jeg hadde suksess med livsoppgave og levde drømmen og sånn, men allikevel den private delen, jeg følte at den var ikke på plass. Og hvorfor den ikke på plass? Gjør jeg ikke alt det riktige, ikke sant? Så jeg delte faktisk denne historien i Norsk Ukeblad nylig, og synes det litt viktig å dele også litt den der sårbare siden av det hele, at alt ikke rosenrødt, selv om jeg lever min livsoppgave, at jeg føler det, og ting på utsiden kan se veldig vellykket ut, så var jeg veldig mye ensom i min gründertilværelse da. Så den som venter på noe godt, venter ikke forgjeves. Så nydelig. Ja, og det jo noe med det også da, som kvinner. Nå jo jeg 34 år nå, og har ofte samtaler med venninner som ikke har barn, og som single, sant? Og det også et sånt press, kanskje, man kjenner på i samfunnet når man ser rundt seg, og i gåseøyne alle andre har en partner, og alle andre får barn, og ja, så vi blir jo påvirket av hverandre også, da, som kan gjøre det der, ja, litt ekstra sårt og vanskelig og vondt da. Men jeg så glad på deres vegne at dere møtte hverandre nå, eller for en stund siden da, og at det har skjedd. Ja, veldig hyggelig. Veldig hyggelig. Og hva med deg? Hva med ditt kjærlighetsliv? Det noe du har manifestert? Ja, det det. Helt klart. Og jeg må dele en morsom historie. Kjæresten min, han har alltid hatt kort hår. Og jeg har alltid hatt et bilde av at ja,
jeg skulle være sammen med en mann som hadde litt sånn lengre hår. Og så plutselig for et par måneder siden så sa kjæresten min ut av det blå, jeg har ikke sagt noen ting om det her i det hele tatt, om mine liksom utseendeønsker. Og så sa han bare til meg, Kari, jeg må spare håret mitt, jeg skal gro ut håret. Og han har sånn bølgete mørkt. Ja, det begynner å bli ganske langt nå, så er det sånn, wow, ok, hva er det som skjer her egentlig? Han vokser jo bare på en måte inn i visjonen min. Og jeg har også alltid, i hvert fall veldig, veldig lenge, hatt en følelse av at det er en amerikaner for meg. Og nå har jeg en amerikansk kjæreste, men jeg føler, altså det i seg selv byr jo på noe komplekst da, sant? Å være fra to forskjellige verdensdeler, og jeg må virkelig øve meg på å bare ta en ting av gangen her, og ikke prøve å styre, eller presse det i en spesifikk retning, eller tenke for langt, eller ikke sant? Bare liksom, ok, flyte med, se hvor det bærer, ja. Ja, fordi at han bor egentlig i USA og bor med deg foreløpig, eller ja? Han bor i USA, jeg har base i Norge, jeg reiser jo ca. 6 måneder i året da, så vi reiser jo mye sammen, men akkurat hvor basen skal være, det gjenstår å se. Så her sier vi bare til hverandre sånn, vi skal bare stole på at svaret kommer. Vi må stole på at det kommer, vi ser det ikke nå, men vi må bare stole på livet. Skjønner, det er noe med den tilliten, ja, og vi skal gå de stegene. Og jeg hadde bare lyst til å nevne, jeg gikk jo til mange klarsynte i den perioden også, ikke sant, er han der, og så var det flere som så han i feltet, og så var det spesielt en klarsynt da, som så han sånn utrolig spesifikt, beskrev nese veldig sånn spesifikt, og ansiktsform og alt det her. Og så ble jeg jo sammen med kjæresten min da, og så hun bildet, og hun bare, ja, det er jo han, men det er så rart fordi hun beskrev han litt annerledes for meg, som ung da. Men så viser det seg, fordi kjæresten min er 15 år eldre, så viser det seg at hun fikk et bilde opp av han som ung. Og så, fordi at jeg fant et bilde av han når han er 30 eller noe sånt, og hun bare, der er han! Men det kom opp som ung, ikke sant? Nettopp. Så det er så rart hvordan Spirit snakker til oss, at av og til så skjønner vi ikke, nei, det må ha vært feil, men så ser vi litt annerledes på det, og så, ja, men jeg fikk jo rett beskjed, det var bare litt justering. Ikke sant? Herregud, så morsomt. Nei, ja, det er kjempegøy, og det er fascinerende, ja, det er virkelig, virkelig fascinerende, og jeg bare elsker det du sier om at han var et forhold, sant? At sånn, ok, det var faktisk ikke klart. Det var tålmodighet som gjaldt, Jannicke. Bra jobba. Ja, tålmodig har jeg i hvert fall vært, eller måttet være, og det tror jeg faktisk er et av sjeletemaene mine. Det er tålmodighet, og det er jo ironisk når jeg er så sinnssykt utålmodig. Det er et av mine temaer også. Ok, ja, nettopp. Ja. Så, og kjenner du til Gene Keys? Nei, eller jo, litt, fordi at jeg er i snakk med hans team, eller deres team, om å intervjue han, men jeg har ikke helt grep om hva og hvem, ja. Ok, fantastisk. Så ja, til alle som lytter også da, så Gene Keys er et system som er kanalisert ned gjennom denne personen, hva heter han igjen da? James Rudd? Nei. Ja, uansett. Og det er litt à la astrologikartet ditt, og det er litt à la, hva heter det? Human design. Ja. Men Gene Keys komplementerer human design og astrologi veldig fint, og det er rett og slett direkte oversatt genenøkler. Og hver nøkkel i kartet ditt, som består av, ikke sant, en unik sammensetning av disse nøklene, etter når du er født og hvor du er født. Disse nøklene har alltid inneholder en reise fra skygge til lys. Så det betyr at gjennom for eksempel temaet vårt livsformål, så er det et sett med disse genenøklene som vi liksom skal reise gjennom, og noe vi skal transformere i oss selv, fra skygge
til lys da. Og du finner sånne sekvenser for din livsoppgave, hvordan du for eksempel oppnår mest prosperity, ja, så masse forskjellige livstemaer, og det så utrolig interessant med disse nøklene da, fordi at når man begynner å være bevisst på det, så dukker de plutselig opp, litt sånn som Akashic Records var for meg, men gene keysene begynner å dukke opp i livet ditt på relevante læringssteder for deg, på livslinjen din. Og da det rett og slett akkurat som at genene våre, DNA-et vårt, ikke sant, kan skru seg av eller på, og så ligger det der noe for oss da, som vi skal lære på livsreisen vår. Så det kjempespennende, Jannicke, og anbefaler deg å ja, det går an å lage en sånn gratis profil på nettet og lese en del om sitt eget kart. Ja. Så det vil jeg anbefale deg å gjøre. Ja, men det var en klar beskjed om at jeg må ta kontakt med det teamet der igjen for å få et intervju. Gjør det. Grunnen til at jeg begynte å komme på det her nå, Jannicke, at en av mine nøkler handler om å transformere, ikke sant? Det å være utålmodig inn til å ha full tillit. Ja. Ja, nettopp. En liten match der mellom oss. Yes. Dette var kjempespennende. Jeg har noen spørsmål som jeg stiller alle, og det første hva selvkjærlighet for deg, Kari? Selvkjærlighet for meg å våge å lytte til mine behov, og ja, ta valg deretter. Ta meg et øyeblikk, kjenne etter, hva trenger jeg nå, og ikke trosse meg selv, ikke pushe for hardt. Bare lytte og ta ting i det naturlige tempo som livsenergien min har lyst til, og det tempo livsenergien min har lyst til å gå i, eller være i der og da. Det kanskje det største, ja. Og hva den dypere meningen med livet fra ditt perspektiv? Det har vi jo vært litt innom da, men å lære, altså ha en menneskelig opplevelse i seg selv, mener jeg en av de største meningene med å være menneske. Og som vi har vært inne på også, å våge å se på det som holder oss tilbake, det som mørkere, eller det som vanskeligere, og våge å ta steg inn i å transformere det til lys da. Når vi gjør det, hver og en av oss, så transformerer vi og healer vi jo menneskeheten og jorda i seg selv, sant? Så vi gjør jo ikke bare healingarbeidet for oss selv, vi gjør det jo også for det kollektive. Så fint. Hvor kan folk finne deg om de har lyst til å lære mer eller jobbe med deg? På Instagram for eksempel, på Kari Oppsal, og karioppsal.com går det an å gå inn og ta en titt. Og så har jeg også en podcast som jeg tenker jeg skal snurre i gang igjen snart, som heter Sjel til sjel, og jeg holder også kurs som heter Sjel til sjel, der hvor man lærer å kommunisere med guidene og hjelperne sine, og engler og sitt høyere selv, og hele sulamitten. Tusen takk for at du kom på besøk til podcasten i dag, Kari, og takk for ditt fine arbeid. Takk i like måte, Jannicke. Det var så hyggelig å være på besøk.